Ja. Nå er du fin her. Ja, nå er jeg fornøyd. Ja, og så fin fornøyd. Nå er jeg veldig fornøyd nå. Ja, kjempefin. Nå er jeg kjempefornøyd. Ja. Å, se på det. Kjempefine. Masse fint hår. Ja, masse fin hår. Ja, ja. Masse fin hår. Ja, ja. Og bittelitt grann her sånn, for det litt brei, synes jeg. Bittelitt grann. Litt grann. Ja. Og så blir det mer og mer. Mer og mer. Så synes jeg, det gikk noe igjen. Ja. Og gjør det når du fin, se på det der. Ja. Kjempebra nå. Kjempebra nå. Perfekt nå, perfekt. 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 Ja, ja. Perfekt. Ja. Ta litt bilde til grans. Ja, litt der og litt der. Åh, se på farget, det så kjent. Ja. Det så flott. Ja. Nå skal vi ha litt sånn hårspray på. Ja, det må vi ha. Ikke sant? Så du holder i 14 dager. Ja. Ikke sant? Ja. Ja. Ja, åh, se det, ja. Ja. Åja. Er det fint da? Jo. Veldig fint. Sånn? Ja. Sånn? Yes, yes, ja. Nei, jo. Jeg hadde ikke så mye hår når jeg kom. Nei. Nå det fluffy da. Ja, ja, ja. Veldig fint. Veldig ja. Flott, veldig flott. Nå skal vi se da. Ja. Øyebrun var jo kjempefint. Ja, veldig fint. Ikke sant? Hele veien. Og her er det ok her sånn. Ja, ja. Ja. Så tenkte jeg kanskje må gjøre litt grann. Må gjøre noe. Litt her og der. Litt der, ja. Hvordan den kremen min? Ja, vi får ta det tilbake. Har du mistet noe? Det sånn, skal smøre på øyebrynet. Åh, skal det, ja. Ja. Sånn. Synes jeg ok nå, ikke sånn? Ikke så mye trøy nå, det passer? Det passer bra, ja, vet du. Da lapper vi på. Ja. Da er vi veldig fornøyde. Da er vi veldig fornøyde. Ja, da. Da er vi veldig fornøyde. Ja. Da er vi bare... Nå kan vi bare kose oss. Ja. Ikke sant? Jo. Se vi to. Åh, en svart og en hvit. Ja. Svart og hvit. Ja. Ja. Se her. Ja. Sånn. Ja, sånn, ja. Sånn, se. Så fin du. Åh. Og på siden. Og hjelpe mitt i og da. Ja. Nå tar du, skal jeg snu hodet? Ja, nei da, sånn. Sånn, ja. Ha det, si. Ha det.